padler vi ned Karasjokka i øvre eng. Han Oddvar padler. Her er det ganske fint. Må man vel kunne si, altså. Så hvis du ikke kan noe, hvis du ikke kan noe en bekke nå, så skal vi... Se på alle turisterne. Ja, se hva turister er det. Oi, oi, oi. Bredden er full. Nå kommer vi til et stryk. Da må vi konsentrere oss om arbeid og ikke holde på å josse med filming. Ja, da er vi klar til opptak. Ja, vi tar ikke sjansen å padle nedover det her stryket, for det er så jævlig mye stein. Sånn som dere ser her, stein og stein og... Ordentlig å finne en ordentlig linje. Vi bærer nedover akkurat til sti. Hei Fredriksen, er det fisk å få her? Godstykk, ligger det? Ja. Men, hva er ikke den fisken vi vil mest ha? Men, skal vi se, dagen er ikke god. Skal du lukke opp en storlaks? Ja, storlaksen gikk rett opp gjennom nå. Og det er vel storlaksen? Se der, ja. Det var smålaksen. Det var smålaksen, ja. Og det var vel en sik? Det var nok en sik, ja. Alt det, ja. Hvis det ikke var en harr? Nei, det er harr. Det er ikke harr, det her. Jeg vet ikke om det er harr eller sik. Vi skal gå nærmere og se. La oss studere det her nærmere. Nå kan selv avgjøre om det her er sik eller har. Ja, enten er sik eller har. Det er i hvert fall ikke abbor, og ikke gjedde, og ikke laks, og ikke torsk, og ikke hysa. Eller, hvordan trives du er på veivas hjelte? Har vi det så fint? Vi er litt tørr, og nå fesker vi litt samtidig som vi er inne og skriver dikt. Vi... Jeg kan ikke det bli av det diktet for noe. Og her skal vi se hvordan det ser ut på Beivatsjetet. Der har vi hytten vi bor i. Statens hytter. Og der er et gammelt grassjorde. Og så er det ei bygning til, og det er den kirka som vi ser. Der inne i skogen er en lite av kirka. Der har vi vært i gudstjenesten i dag. Og der er det plass til 36 mennesker. Da ønsker vi velkommen til Beivvesgjerde fiskemottak. Ja, i dag har det vært kun mottak av 3 stykk harr. Og her er det en av disse 3 stykk harr. Som nå skal fortæres av Bertheusen og Fredriksen. Han er bare kniven bedre. Inne i Beivvesgjerde hytte.
Og med ølboksen er opptrukket, så det blir ikke noe av det. Det blir kaldt vann fra garasjokka. Det blir bra det også. Ja, det blir sikkert bra. Jeg har hvit i fisken. Han er hvit i fisken. Det er en såkalt hvit fisk. Han ligner litt på en sild. En stor sild. Kanskje vi kan lage hans sursild? Men vi har ikke tatt med sursild tidligere. Ja, men det var en fin fisk. Ja. Og den var fisket her i garasjokka. I garasjokka, det må ikke de høre. Som fær forbi her. Vi har ikke fiskekort akkurat her. Jo, det har vi. Har vi ikke det? Har vi ikke det. Jo, vi har vel fiskekort. Vi har, det bare vi har jo to fiskekort. Ja, jeg tok for det neste. Ja, da har vi vært i beivasgjedde i et døgn og tørka oss opp. Må vi plan å padle ned til Karasjok i løpet av dagen. Men det er mange skjær i sjøen, og vi får se om det går. Det første lille skjæret, det har vi framfor oss her, et litt stryk. Som vi nå skal forsere. Ja, det har vært en veldig fin tur. Delvis strabasiøs. Delvis dårlig vær, delvis fint vær. Men vi har overlevd så langt. Skal vi første milepæl her nedover, det er Storfossen, hvor vi sannsynligvis må bære utstyr og kano forbi. Nå kommer vi til et stryk som ser ut som å være ganske snilt. Nå må vi være litt forsiktig med å si det. Det kan plutselig være en stor jævla stein som vi stående på. Men det ser i hvert fall bra ut så langt. Og det typiske der med venstre sving i elva, da er det berg på andre siden. Mange ganger så er svingene veldig rett, 90 grader svinger. Det er en stein til venstre, typisk, det er stein der. Sånn som vi kan møte på. Og da er det vanskelig, for du kommer å gå rett i berget. Men kanoen er jo veldig, veldig flink å padle selv, så hvis man bare lar kanoen være båt, så går det som regel bra. Vi har hatt oss noen nesten ulykker, men ingen som har ført til at vi har veltet. Så langt hvertfall. Og det går sikkert bra denne gangen også, ser det ut for. Ja, da skal vi fortsette på egen hånd, for dere har takk for laget. Ha det!